Det er en fantastisk tur. Nydelig natur, fint vær. Masse hyggelige sjåfører vi har vært på tur med. Og så har det gått, jeg synes det har gått ordentlig for seg også. Ja. Ja. Ja, jeg synes det. Ja. Jeg har jo lagt i baktroppen. Ja. Så jeg synes det har gått greit. Det har vært noe tull, men ja. Vi har sett noen rekord. Ja. Ja, det har vært et par rekord. Hvorfor sa vi med? Det er kjekt å møte likesinnede mennesker som er glad i bil. Det er greit å være en del av miljøet.